Hei, mitt navn er Simen Østensen. Jeg er her i dag for å fortelle dere om fordelene med min klassisk skisko, nemlig Atomic World Cup Classic. Så hva er viktig når du går langdistanserenn? Det er at skoen gir deg en god skikontroll, at den gir perfekt kraftoverføring, og at skoen har god flex når du sparker. Så hvilke fordeler har denne skoen som gjør den til at den gir deg så god skikontroll? Du har for det første en karbonhæl, du har en racing lest, og ikke minst så har du her et hurtigsnøresystem som gjør det veldig enkelt å ta av og på skoen. Så hva gjør Atomic World Cup Classic til mitt førstevalg når det gjelder skisko? For det første så er dette den beste skoen Atomic noen gang har laget. I tillegg så er den veldig lett, den har god passform, og den er komfortabelt og gir meg perfekt kontroll på skiene. Så for meg er dette et suverent førstevalg når det gjelder klassisk skoen.